dag vi i Sarpsborg, og vi skal få lov til å være med på prøvene til Jesus Christ Superstar. Det er snart duket for premiere på Sarpsborg scene, så heng med! Da har vi kommet oss inn på Sarpsborg scene, og i dag skal vi bli kjent med alt fra profesjonelle skuespillere til nybegynnere. Vi skal bli godt kjent med produsenten Philip Bøckmann, og vi gleder oss til å høre hans historie om hvordan han har fått en drøm om til lønn. Det her er Jesus Christ Superstar, som jeg rett og slett har gått med som en sånn, ja, på alle måter en drøm, veldig, veldig lenge. Jeg har lyst til å komme rett og slett, det er bare her jeg har lyst til å gjøre den, på den måten her, for at jeg ønsker å vær med å bidra litt på å løfte kulturlivet i Vestfold. At en som deg kan bruke tid på henne. At du kaster bort din tid på sånt. Det er merkelig, synes jeg. Så da er det fint å liksom kunne gjøre en stor, grandios, spektakulær, flott, episk musikal. Jesus, hør, nå må jeg advare deg. Jeg vil gjerne spare livet mitt, jeg. Og hør nå, Jesus, jeg må advare deg. Ja, jeg kjenner jo Philip fra før, og han har liksom nevnt for meg at han hadde lyst til å sette opp Jesus Christ Superstar her i Sarpsborg. Og så var jeg jo med på et sånt stiftelsesmøte for Sarpsborg Teaterlag, ja, nå blir det da, i 2017 tror jeg det var. Fordi jeg hadde jo veldig lyst til å begynne å spille teater igjen. Så holdt jeg liksom kontakten med Philip da, og så sa han at nå må du snart bli med på audition, for nå skal vi snart starte med, Jesus Christ. Da jeg var yngre, så var liksom teatret min trygghet og mitt fristed på en måte, der jeg kunne være 100% meg selv da. Så jeg kjente at jeg hadde litt lyst til å finne ut av det igjen, om det fortsatt var noe som, om jeg følte det på samme måte fortsatt. Og bare med en gang vi startet på den audition, så kjente jeg at ja, det føltes som det var i går jeg hadde gjort det samme. Så det føltes veldig. Nå er vi backstage, og det her skuespillerne gjør seg klare både med sminke og kostyme. Vi er så heldige at vi skal møte på to av jentene som sitter i ensemble, som heter Maren og Aurora. Er det her vi sitter hver dag før prøver, eller? Sminker dere? Ja, det gjør vi. Det er veldig mange i ensemble, så vi er veldig fordelt. Noen har hele koret her oppe. Og dere må sminke dere selv, eller? Ja, det er veldig mange i ensemble. Så at hvis alle skulle bli sminket, så hadde det tatt litt lang tid. Men vi har litt akkurat i det, så vi har fått en sånn stor mappe som viser hva vi skal gjøre og hva vi skal bruke til hva. Og så har vi mange videoer hvis vi er i tvil om noe, så det går veldig fint å gjøre det selv. Dette er jo veldig sånn grunnleggende sminke, så for de fleste av jentene så går det jo greit, på en måte. Men det er kanskje verre, eller? Ja, vi går rett opp til smittene og bare... Da skal ikke jeg forstyrre dere mer, for jeg har skjønt det sånn at det er kun én premiere. Ja, det blir spennende. Og så håper jeg at vi kan få lov til å være med dere ned og se på litt prøver. Selvfølgelig. Nå holder vi på med Jesus Christ Superstar, og der spiller jeg Simon Saloten. Samme rolle som faren min hadde, faktisk, i 1988, da jeg ble satt opp i Fredrikstad, i bibliotekets øvla. Så det er jo litt morsomt, pappa lever jo ikke lenger heller, så det er sånn, litt sånn nostalgisk på en måte, spille det. Paul Nilsen, som er med her og spiller Herodes, han var også med i 1988 og spilte mot faren min, da. Så det er litt sånn morsomt. Det som er spesielt her er at det er lokal. Alle er lokale. Det er mange mennesker på scenen, og det er en entusiasme og en go i denne gruppa her som jeg nesten aldri har sett maken til. Kom, kom!